Hei Kristel, noen ganger jeg lei av å holde stepptimer, det bare at føttene mine blir svette og jeg orker ikke mer. Vel, ikke bekymre deg, ta av deg steppskoene uten problemer, dette tar deg med på en massasje. Synes du det en god idé, Kristel? Ja, søsteren min. Og ja, greit. Der det, jeg håper du kan massere for meg. Ja, jeg håper jeg masserer føttene dine, Mina. Fin massasje, Kristel, takk.